Ok, så jeg er fortsatt syk, men uansett, vi er tilbake med en ny episode av Hakkebakkeskogen. Mitt navn er Fredrik, det er godt å være tilbake. Det er stappfullt med spillere på i tabben som dere sikkert kan ta. Og så se her, og folk er på å kauke etter meg i chatten nå. Det er selvfølgelig kjempekoselig, så lenge det ikke blir spam. Så, det vi gjorde forrige video, det var at vi startet på det fantastiske huset her. Og nå har jeg bygd litt lengre, har fullført rundt, og har fullført liten frame her. Det er rett og slett ikke måte på hvor langt jeg har kommet oss akkurat nå. Som dere sikkert ser, så har jeg gjort ferdig så hos hele huset. Og herregud, hvor lang tid det tok, det var ikke måte på. Nei, kødda, det er jeg jo ikke. Jeg har jo ikke fullført dere her. Det har jeg ikke gjort. Ok, ja, men det er i alle fall ikke så veldig viktig. Så dere sikkert kan se, så har jeg også en tekstpack på i dag. Jeg har på meg, jeg har Fateful. Nei, men dere ønsket at jeg skal ta to og så bruke en tekstpack i videoene mine. Og Fateful er den eneste tekstpacken jeg synes er helt grei å bruke. Så den jeg også bruker i dag. Her har det kommet flammepiler inn. Her kommer det flammepiler. Å fy flate, her skjønner flammepiler. Hvem er luringen som skyter flammepiler inn i basen min? Er det du som skyter flammepiler? Hei, jeg måtte fylle på med litt chesthoppere siden alt var fullt, så ble jeg trendy name. Ok, hva som skjedde her egentlig? Her hviler. Send meg oppdrag. Ok, fett. Men en ting som jeg har tenkt å starte med å gjøre i denne videoen her, er at vi skal ta oss gå til porten, for jeg hører at det er veldig mange som står atten porten nå. Og her er det nye huset som har gått opp. Dette er da livestreaming-huset. Jeg skal begynne å livestreame litt mer på Hakkebakkeskogen, gjøre litt sånne ting som jeg ikke trenger å gjøre på cam. Hvor jeg slett har en tavle hvor dere som ser på dere ser, dere kan faktisk da også komme på denne lista her og komme med recording, så på livestream så er det pakka. Så der er Hall of Fame livestream-tavla mi. Så den skal bli brukt. Det kommer veldig mange flere ideer og mange ting i det huset her etter hvert. Og dere skal selvfølgelig også være med og utforme det huset her da. Ja, se her da, porten er åpen. Og hvem er det som har åpnet den her? Det vet jeg faktisk ikke. Men det er jo morsomt. Å fy flate! Å fy flate! Hallo, sier jeg bare. Hallo, så mange items her. Hallo, folkens. Halla. Hyggelig å se dere. Hyggelig å se dere. Så fett altså. Så fett. Herregud. Ok, jeg bare tar absolutt alt det her som en gave. Tusen takk for det. Nei, der ble det fullt da. Allerede. Ok, skal vi se at dere kan få seeds av dem ikke. Red Tour trenger ikke. Ikke seeds. Ikke wood, no. Ikke leather boots. Ikke feather. Jo, feather kan jeg kanskje bruke for. Ikke den der. Ikke den eller. Ikke den. Jeg trenger heller ikke. Men resten kan jeg godt være det jeg trenger. Så artig da, herregud, så morsomt at jeg har, at dere har gitt meg så masse. Det synes jeg er ufattelig kult. Dirt trenger jeg heller ikke. Det er svært lite jeg trenger egentlig. Litt iron kan jeg ta da. Så den grådige personen er jeg. Men det er ufattelig stille, se der. Her er bare én person, det er bare én person her med kattegripskinnet. Hvor er liksom Noravind armyen? Hvor har vi spillerne med Noravind skinnet? Hvor har vi alle sammen med Noravind skinnet? Det er ingen her med Noravind skin. Hvorfor er det ingen her med Noravind skin? Det er ingen som elsker meg, eller? Hva som skjer egentlig? Men jeg håper det er fett at de koser seg. Men det som jeg da startet på før jeg gikk live i recording her nå, så startet jeg på med å ta vekk den dørten her, for jeg må jo fjerne alt det her, for her skal vi da selvfølgelig ha et gulv, og jeg planlegger også å ha en kjeller under her, men det får komme litt etter hvert. Jeg ønsker å ha et stort siste lager under det huset her, og så ønsker jeg ha en fin første etasje, fin andre etasje, og nei, andre etasjen blir faktisk loftet, hvis jeg tenker meg om. Det blir loftet, vet du, loftet på andre etasjen, første etasjen, og så har jeg et stort siste rom under her. Så da blir det sånn, her blir det siste, og her blir det siste, så blir det to siste her da, sånn, så blir det en vegg, og så to siste, vegg, og så to siste. Det er i alle fall planen. Så, OA-code planks, det fikk jeg av noen borte der, kjempehyggelig. Så da kan jeg ta og fylle opp hele plassen her med OA-kodeplanksa. Så da gjør jeg bare sånn her, deler det opp litt regnet eventuelt. Kanskje jeg tar og lager litt mønster, det kan jeg faktisk da gjøre. Det har vært ganske lurt. Så da gjør vi sånn som det her. Der. Så går vi over hit. Det blir liksom et litt sånn firkantmønster da. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg begynte å digge mønstre og sånn på gulvet. Eller på gulvene jeg lager da.
for å si det på den fine dialekten, nå som jeg flyttet til Oslo og sånne greier. Så da har liksom, da har jeg awkward planks, de vanlige, og så, hvor er det jeg har bodd egentlig? Det her har jeg vel. Nei, jeg vet ikke, drit i det, ikke så veldig for drit. Dark awkward planks, det kan fungere. Jeg er villig til å teste. Jeg fikk jo kraftig, men jeg kastet det ut, og jeg er ikke gira på å lage et nyttighet. Derfor tar jeg bare ut, og så henter jeg det her. Og så tar jeg med det inn. Sånn, jeg skal ta og teste og se hvordan det blir. Jeg kommer bare til å lage en, en liten filen her. For eksempel hvis jeg har dark overcode her nå, da tror jeg det blir alt for store kontraster med at det blir for mye farge, rett og slett. Så her har vi litt dark overcode, nok en gang. Det er 6 stykker som fyller opp, 24, vi prøver. Her er det litt mindre, ser jeg. Men jeg fyller opp, og så ser vi hvordan det blir. 6½ hours later. Skal vi se, da har vi alle fått startet. Nå ble det natt, så da kan jeg trenge noen torches, som jeg selvfølgelig også fikk. Herregud, hvor gammel folkene her er. Plasserer jeg bare enkelt og greit opp på toppen her. Hva synes dere egentlig om luka over her? Jeg synes det var dritgenialt å bare bruke glass over her. Det passet kjempebra inn, jeg digger det. Men her da, nå har vi sånn her. Jeg lurer på om det blir litt rande for store kontraster når jeg har det sånn som det her. Hvis jeg tar bare og hiver inn alt av wood-materialet jeg har her nå, og plasserer inn spruce i stedet for, her er bare blue, nei her er det spruce. Det var litt vanskelig å se forskjell med merke her nå. Bruk en halv stack cirka på, oi sånn, bruk en halv stack cirka på slabs her nå. Så da har vi i alle fall, siden her, hvor vi har spruce, og så har vi dark oak. Spruce, eller dark oak. Spruce kommer mye finere ut, kommer mye mildere ut. Så jeg tror vi kommer til å gå for spruce i stedet for dark oak. Og så skal vi se nå, siste kronen på verket. Vi plasser det siste slabben akkurat der. Og da ble vi ferdig. Hvor utrolig nice. Jeg synes gulvet her ble veldig bra. For å si det sånn, jeg likte det. Det var faktisk veldig fett. Kan det bli det neste nå? Det er litt usikker på om jeg kommer til å sette opp noe imellom her. Det tror jeg er mest sannsynlig. Om det kommer til å bli spruce. Nå blir det samme huden som her, som du har satt opp her. Det er litt husker jeg på. Men det får vi se, det får vi gjøre etter hvert. Det så også det at farmen var også ferdig grodd, skulle du si. Så da gjør vi bare sånn her. Går enkelt over og greit. Dette er noe dere også spiller av på hakkebakkeskogen ta oss gjør. Så vi samler på alle sammen her nå. Det er bare høyreklikket, rett og slett. Eller, det blir jo høyreklikket. Eller høyreklikket, jeg bare holder inn høyreknopp. For da harvester alle sammen automatisk. Og da samler alle sammen opp i en bunge, og så plukker jeg på alle sammen. Enkelt og greit. Så det vi kan ta og gjøre da, vi kan ta og dra bort til fort. Her, for at jeg trenger selvfølgelig mer clay, for jeg har jo nesten ikke mer clay igjen, og det er jo krise, for jeg må jo ha klaytuset. Noen som vet hvor det er, Mesa Biome. Skal vi se her om det er noen som svarer her eller ikke. Ja, please trust meg, Noravind, ja. Noen som er i Mesa Biome akkurat nå. Og bare en liten shoutout til Postkasse 1 som har kjøpt premium, selvfølgelig. Woohoo! Postkasse 1 kjøpt premium, det er utrolig fett. Ok, så en pro gamer sier at han har funnet med seg. Skal vi se tepa, en pro gamer. Og så skal vi se om han har funnet med seg. Og han har funnet med seg da, supert, supert. Herlig, han har funnet med seg. Jeg fant jo Mesa Biome, jeg satt jo home på et Mesa Biome. Men det ble jo selvfølgelig slettet for at vi bytta en ny host. Som nå vil si at nå kan det komme inn enda mer spillere. For før så hadde det sånn at det bare kunne være 70 spillere på. Hvis ikke så begynte serveren å legge. Men nå er det fjernet, for nå har vi bytta til en større server. Og da ble en god del flere spillere tatt inn. Så se her ja, det her er jo fantastisk. Her er det et kjempestort Mesa Biome. Og hvor mye fett kan vi gjøre her da? Eller hvor mye clay kan de ta inn til det fra? Så jeg må finne en plass hvor det er veldig mye sånn her clay. Veldig mye normal, så jeg kan ta fargene. Her ser det ut som det er et godt lag, så derfor tar jeg bare og skriver slash set home mesa her nå. North home mesa set, og så kan vi bare begynne, rett og slett. Det går ikke så veldig fort, det har gått superast hvis vi har hatt den beacon. Men ellers har det ikke gått så veldig fort, så nå må vi bare ta og samle. Jeg tenker jeg skal ta og samle i hvert fall 6 stacks, før jeg da sier kombo ja. Eller det kan jeg heller ikke, jeg må samle inn så mye som jeg har her. 2000 years later. Og der vet du, da har vi en god del stacks. Jeg har stått i home her nå, så det er enkelt og greit. Så derfor skal jeg komme hjem igjen hvor jeg er akkurat nå. Og så må jeg ta og skifte farge på alt det her. Skal vi se, hvor har vi alle kaktusene mine? Where is all my cactus?
skal ta og kaste inn alt av mat og sånt her som jeg har fått av andre. Veldig, veldig hyggelig. Skal vi se, 28 kaktus. Det kan komme veldig godt nytte her nå. Og så finner jeg ikke noe mer kaktus her. Skal vi se om vi finner noe mer kaktus her nå. Det er veldig ikke, det er heller ikke noe kaktus her nå. Men vi har noen kaktus selvfølgelig her, så vi kan ta plukke opp. Stirrer jeg bare midten her nå, så jeg ikke blir, au. Så jeg ikke blir drept av en kaktus. Herregud, tenker jeg som blir drept av en kaktus da. Å, fy flate, det har ikke gått bra. Så det er 40 stykker. 40 stykker, det er faktisk ganske mange det. Men jeg mener jeg fant noen kaktuser, eller hadde noen flere kaktuser her, vet jeg da. Nei, det hadde ikke, ja. Dessverre. Så da trenger jeg, vi har 3 stacks. Da tar jeg bare 3 ovner, rett og slett. Enkelt og greit. Så tar jeg bare å fordele dem her på 3. Ikke at det er nok til 3 stykker. Men nå gjør jeg sånn her. Sånn, jeg trenger 8 for at det skal nok. Men vi gjør bare sånn her. Oi, nei, kødda. Det var jo ikke terrakottaen jeg skulle ha smelt. Herregud, Fredrik. Din tullebok. Det var jo selvfølgelig kaktusen. Så tar vi... Da tar vi kullene. Og dere på 3. Så det samme gjør vi med kaktusen. Og så gjør vi sånn, og så gjør vi sånn, og så gjenstår det bare å vente ned til at det her er ferdig. Så det blir jo spennende. Jeg glemmer at skjortet er ferdig, så da skal jeg bare ta og... legge meg senga. Ok, så da er jeg ferdig med å ligge i senga og chill. Det var forresten superdigg. Så det, nå har vi fått kaktus. Jeg kan tenke faktisk gjøre sånn her. Jeg kan bare ta og ødelegge alt sammen. Da har vi alt sammen. Vi har cactus green. Vi har masse av dem. Så da går vi og finner et enchamp table. Nei, ikke enchamp table, et craft table. Det er riktig, Fredrik. Lær deg å snakke valsen før du begynner å recorde. Så da er vi sånn her. 32 stykker. Herlig. Vi får masse for hele 4 stacks med green terracotta. Noe som er super nice. Jeg digger det. Ellers så trenger vi... bein. Hvor har vi bein? Hvis vi ikke har bein, så må vi ta en liten reserveplan, og det er da å stikke ned til skrittenfarmen. Det kan vi ta faktisk og lage i neste eller etter der episode. Så hvis vi bare går litt lenger nå, så er det filo her for en eller annen grunn. Jeg aner ikke hvorfor du gjør det. Men det skal i alle fall være en... skal vi se, det skal i alle fall være en kobbesånn høg, skulle du si. Skulle være en cobblestone høg, det var ikke det jeg skulle si, men det skal i alle fall være en sånn her. En cobblestone stang som skulle stå rett opp, men som ikke stod rett opp. Så hvis jeg graver meg til den her, for det her er også meg som har klemmet, så finner vi da en herlig og grei skeletten spawner som er rett ned her. Som jeg fant da når jeg var nede i gruven. Så det er kjempebra. Det jeg kan ta og gjøre da, det jeg kan ta og faktisk... Fjern alt det som heter torches, alt det som heter lys, så man kan begynne å spåne. Sånn, der da. Og så kan jeg bare dra til med en gang. Så det vi gjør da, vi tar og kombinerer cactus green og bone meal, så får vi lime dye. Enkelt og greit, nå har vi ikke så veldig mye av det. Så hvis vi drar tilbake til Mesa Biome da, og får kletta litt mer hardene clay, så jeg bare får ta det og visst dere her enkelt og greit i første omgang, hvordan dere lager det. Vi heter tutorialen, se den her også, ikke sant? Går vi tilbake hjem igjen, og så går vi inn. Jeg kan jo bare hoppe inn vinduet, for det er en sånn window jumper, ikke sant? Sånn, der, og der, og da har vi laget lime terracotta, og da har vi våre to vakre farger med grønn og lysegrønn, som er så utrolig nydelig å bruke på tak. Spesielt der, som det sikkert skjer. Men da vil jeg si tusen takk for at du så på videoen min. Hvis du likte den, så gjerne å legge igjen en tommel opp. Jeg er digger deg. Tommel opp. Jeg digger den. Ok, men ta gjerne å gjøre det. Ta gjerne en tommel opp hvis du ikke har. Ta gjerne en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne å abonner på kanalen din hvis du ikke har gjort det fra før av. Så selvfølgelig snakkes vi i morgen eller i overmorgen. Jeg har veldig mye jeg skal gjøre for tiden, så jeg har ikke så veldig mye tid for å lage videoer. Men nå som jeg har det nå, så gjør jeg det. Men vi snakkes i alle fall i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ok, goodbye.